advarsel. Denne videoen inneholder blodting som ment for 18 år over. Du ser på videoen her på egen ansvar. I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning. Test your luck. Okay, I'm out. Get in the top. Two jumps. Oh. Da får vi extra insta kill, ass. Da blør vi, ass. Vi har begge mensen. Oi, du vet hva extra er for noe, ikke sant? Fy faen, ass. Det der kills bra, men han var litt smart. Vi har ikke tatt ekstra igjen, da, vet jeg. Ja, men er du stygg, eller? Faen, da! Fy faen! Fy faen! Å ja, jeg har mensen, jeg vet du. Jeg må komme bort fra den veggen her, altså. Round 2. Fart. Ja da! Nei! Oi, fy faen! Nei! Fy faen, da... Åh, da ble det avbrøtt i, altså! Fy faen! Nei! Jeg har blitt det hele tatt. Fy faen! Vent litt, jeg må bare sjekke. Fy faen, nå knuser meg, altså. Jason, win. Faen, du drøfte meg to ganger nå! Ja, hva gjør vi til faen, så skjer det. New eller same? Ny. Det er DT, 90 fart, av hvert av. Faen, jeg fikk ikke gjort en dritt, altså. Vi skjønte opp, da. Test your luck. Å, nå, vet du, nå var det moro! Faen, jeg fikk det. Hva gjør jeg tilbake, da? Å nei, altså nå blir du fucka nå! Rave death! Åh shit, da må vi passe oss for den, altså. Ok, nå kan jeg trykke på starten. Åh fy faen! Så trykker jeg på kryss. Så bare går det igjen, da. Det er matter hardt, altså. Sikkert noe som du har gjort før, vet du. Så heidi. Hva skjer til launch? Hva faen er det her for noe? Nå tenker jeg på hvor du står igjen på hvilken side, da. Da må du bytte om retningen, vet du. Å fy faen! Å fy faen, da! Fy faen, å nå, vet du! Å fy faen, å vet du, nå får jeg gjort en dritt, ass det! Å fy faen, da! Hva er det angrepet der, da? Jeg har gjort en dritt igjen, ass. Fy faen, du knuser meg, ass. Nå har vi vunnet fem ganger på raden her. Det er ikke noe man skal ta på. Fy faen, det skjer ting så jævlig fort, altså. Så, og nå er det hevn, skjønner jeg. Oi, her var hevn, ja. Og det er C. Nå har de gjentatt. Final round, fight! Oi! Faen! Det er så morsomt når du går til fortas, hvordan du får ikke tenke. Faen da! Skal vi ta den nye? Ny mods, da var de IT, også fint. Samme folk, da. Test your luck. Bane of Ice, da, kikk, ass. Overpowered! Å nei, det skjedde mye vondt, ass. Brutality combat! Nei, hva for tricks? Hva faen er det for noe? Jeg tror vi finner fort ut. Round 1. Fight!
Du har 23 poäng. Jag ska bara checka en ting. Lars, å det sikkert det. Nei, nei. Da bare slår vi på den, altså. Du plukker opp håpet, du! Nei, nei, nei! Ja, joks, du plukker opp håpet! Ja, det var nødvendigvis ikke gang du plukker opp den. Nei, det er ikke mye fylle. Round 2, fight! Hva er det på? Er det det som er backup tricks? Fy faen, så får du! Men sender apen mot deg, altså! Kom meg opp! Men jeg gjør det! Ja, men jeg gjør det, ja! Jeg gjør det! Faen, åh, jeg har vært så dritreig, ass! Ohohoi! Hahaha! Jeg vet ikke om du har noe drept med, ass!